Før koronaen kom og tok oss, så feide det en mild Senterparti-epidemi over landet, og vi har Trygve Slagsvold Vedum mistenkt for å mislike sentralisering. Han mener bestemt at folk vil ha tjenestene nær seg. Nå har han egentlig tatt opp med seg selv. Hvor nærme folk ønsker at de skal ha tjenestene, det er vi litt usikre på. Velferds-Norge rakner, det er ingen tvil om det. Når alt sentraliseres, det lokale legges ned. Den lokale fødestua, det er trygghetens palass. Blålysbabyene tas imot av brannmenn, de er alltid først på plass. Tjenestene nær folk er et enkelt folkekrav. Det maksimerer velferden fra vugge og til grav. Og med gangavstand til rådhuset er mange slike gjort. Og enhver kommunegrense er et syn, så vi må kunne gå dit fort. Lokalskattekontoret har en viktig posisjon. Hvis vi kjenner kemneren, kan vi alltid ta en telefon. Jeg har tatt det til herr Sander, og han gliser litt av det. Men så lenge Slagsvold vil, du har litt puls, så har han en å krangle med. Og høyskolereformen stiger inn på samme rad. Vi kan alle få akutt behov for hver vår doktorgrad. Og hvis hodet da må flytte inn til byene med tvang, da må kroppen følge med, og den har sett deg bygd for siste gang. Men nærpolitireformen er det ekleste, syns vi. Bare navnet, det er utstudert politisk falskneri. Og responstida blir lang når purken sitter bak et ratt i et dalføre med iPad og det trebåndet de gjerne skulle hatt. Fettet er visst hjemfordelt av kloke hoder sagt. Kukkeviken har blitt stort som en regjering for den slakt. Erna snik sentraliserer passkontor og legger ned. Men så lenge Slagsvold Vedum har litt puls, så har jeg en å krangle med. Hver gang jeg bryter loven, og det skjer jo ganske ofte, skal nærtingretten i hvert fall være synlig fra loftet. Jeg vil dømmes av en kjenning, en som bor i nabolaget, som har ligget med min fru, og som er ny i dommerfaget. Men som blytung royalist har Slagsvold Vedum et problem. Vi har kun et kongehus, det ligger midt i Oslo 1. Og som ordfører har han bare små konger omkring. Så på Slagsvold Vedum viter ikke fakta noen verdens ting. Ta en skål for de lokale folkevalgte rundt omkring. Erna sørger for med lov at de kan styre ingenting. Ingen oppgaver blir gitt, kommuneskatten kuttes ned. Men så lenge Slagsvold Vedum er sjaman, så kan det underligste skje.